Hei og velkommen til Nytt Liv. Nå skal vi prøve å ha en oppmuntring i dag til dere. Da har jeg rotet meg til Paulus sitt brev som han skrev til Korinterne. Og han, der er det et vers i kapittel 4, vers 7, der han skriver om at det er en skatt som er plassert i leirkar. Den har jeg veldig mye tenkt på. Altså, for jeg synes det var vanskelig å finne hva mener du, Gud, med dette? Og jeg tenker på et leirkar. Leirkar er jo veldig skrøpelig. Og vi som hører til mye på Sandnes, vi vant med mye leirkar, spesielt det er Sandnes-Gauken. Men vi har også bruker å lage vannkar av leiren, og ja, forskjellige typer kar. Men det som Paulus snakket om, som er bildet om, det var det at han snakket om den skatten som vi har fått. At vi er fra vår kjærlige far, at vi er frelst, og fått en ny pakt. Og vi har blitt født på ny, at vi har fått Jesus inn i vårt liv. Når jeg da leser litt videre rundt dette her, så tenker jeg mye på dette her med dette leirekaret. At det er så mange mennesker, og meg selv inkludert, som har vært blitt formet perfekt. Du har vært brukt som et annet kar. Du har blitt brukt i et liv, og så har ting gått stykke i livet ditt. Ting ikke fungert. Og du har blitt utsleten, det har vært tid å gå, at du mister denne hank, og det blir en sprekk i dette, og du føler ikke vel, og du blir nedtrykt, at livet er ikke godt. Og når jeg treffer andre venner og kristne også, så forteller de, I've been there. Så vi vet ikke hva vi snakker om. Livet er vanskelig. Og livet vårt er skrøpet liksom et leirkar. Er det det Paulus sier skriver? Men det er en historie som jeg satt og leste, det med et leirkar, det var det brukt som et vannkar. Men når det gikk stygt i sukker, så var det, i stedet for å kaste dette, så ble det sett på spisebordet til en oppmuntring for alle som kom besøk. At det fremdeles kan brukes, og det ble sett et lys i dette leirkaret. Sånn at dette leirkaret fikk skinne ut i mange herlige farger og forskjellige utstrålinger. Og hver gang vi kikket på dette leirkaret, så ble vi så oppmuntret. For at Gud har nye oppgaver, han har nye tjenester for deg, og han har en mening med livet ditt. Det er en vei. Og det er et håp, og han har så enormt tro på at det han ville vise oss noe med det at med dette bildet med at vi er et leirkar. Han ville vise oss det at skatten, at det i oss selv ser vi ingenting, men det er i han som skal få æren, og at kraften skal komme ut ifra. Vi leser dette kapittelet her, med dette verset, så står det at men vi har denne skatten, et leirkar, for at den veldige kraften skal være Gud, og ikke av oss selv. Det er det Paulus skriver om. Så om du nå har kjent på dette, du begynner å bli gammel og utsleden, ikke kan brukes, eller om du rett og slett fremdeles er ung, men at du har opplevd mye ting i livet ditt som gjør at du føler deg rett og slett ikke heil lenger, at det er det som har mening i livet ditt. Så ikke tenk på det, for Gud, han har masse oppgave, og han har en masse velsignelse. For det er gjennom han du kom til skinne. Det er der skatten ligger, og den kraften du har fått. Det er ikke oss selv. For vi tilhører han. Tusen takk for at du lytter.